Jeg heter Ingeborg og jobber i Statkraft. Jeg var ferdig sivilingeniør for 2 år siden, og jeg studerte energi og miljø ved NTNU. Jeg valgte en retning som heter energibruk og energiplanlegging. Nå jobber jeg i Statkraft. Jeg har vært geni i 2 år, og har spesialisert meg innenfor vedlikehold av vannkraftverk. En av hovedoppgavene mine er å analysere hvorfor anleggene våre feiler, og hva vi kan gjøre for å unngå dette. Vannkraft er den viktigste energikilden i Norge. Per i dag er det ingen energikilder som kan erstatte vannkraften vår. Og det gjør det ekstra viktig at vi tar godt vare på de anleggene vi har, og drifter de skikkelig. Nøye planlegging og grundig vedlikehold hindrer feil på anleggene våre. Noe av det jeg liker aller best med jobben min, er at jeg får mye utfordringer. Og mye ansvar. Statkraft bygger 3 nye gasskraftverk nå, hvorav 2 er i Tyskland. Jeg blir kjent med masse nye mennesker og lærer også en del tysk. I tillegg får jeg følge utviklingen på et stort utbyggingsprosjekt, og det er veldig, veldig fascinerende. Jobben min er å sørge for at alt er på plass når vi skal starte gasskraftverkene i sommeren. Etter jobb forter jeg meg alltid hjem til den fine irsksetteren min. Han er 1,5 år og heter Theo, og i høst debuterte han på jakt. Det har vært lite fugl i fjellet i år, men Theo, han har vært kjempeflink. Naturfagene har alltid vært favorittfagene mine. Jeg var en flittig maur på skolen, og jeg syntes matte var veldig gøy. Det er nok også en av grunnene til at jeg har valgt å studere energi og miljø. Jeg stortrives i jobben min. Jeg synes rett og slett det er morsomt. Uten realfag hadde jeg ikke hatt disse mulighetene.